når jeg ute på vinteren, så jeg en av de som fryser faen meg ingenting. Kald på fingrene, kald på føttene. Ja, du fryser av ingenting eller ingenting? Fryser du eller fryser du ikke? Jeg fryser, ja. Du fryser? Jeg er en av de som fryser fort. Og tenker alltid da med stille sinn, for jeg også veldig, sånn, veldig opptatt av liksom, de gamle forhistoriske ting. Og sånn som jeg husker, rett før jeg skulle få barn, så tenkte jeg sånn, folk var så stresset med sånn fødselskurs, og hvordan skal man gjøre dette her? Tenkte sånn, hvis de faen meg fikk det til vikingtida, og hvis egypterne og antikken, hvis alle her fikk til liksom å få barn, så skal vi faen meg, vi greier å få barn i en moderne... Så jeg prøvde å sammenligne liksom med hvordan gjorde de da, men det som jeg ikke får greie å vri hodet mitt rundt, er det å være i båt med vind, midt på høsten, vinteren, en kald vår i Nord-Norge, langs liksom kysten vår. Hvordan faen var det de greide å holde varmen, og hvordan de ble tørre, hvis de ble våte, hvordan ble de tørre, og er det som bare noe sånn, et moderne menneske som meg bare er så utrent på, at hvis jeg hadde vært som en, kanskje mer som en fisker, at jeg hadde fått litt tjukkere spekk og litt mer toleranse for kulde. Har du gjort noen oppdagelse på det? Ja, vi vet jo ikke noe om, vi vet, så vidt jeg vet, ikke noe om hvordan personene tolererte kulde. Nei. Men vi vet en del om klærne de hadde. De var veldig effektive, veldig varme. Okay. De kunne også, altså de hadde jo vanntette, kunne ha vanntette klær, sånne hyrer på seg. Vi vet at, det kommer en morsom ting her, de hadde soveposer. Her hadde de det? I skipene, ja. Yes. Faktisk. Hvordan vet du det? Det var tomanns soveposer. Så hvis du ble liggende ved siden av Harald Svette, så var det så verst for deg. Men noen av skipene, altså knarrene for eksempel, hadde jo dekk. De større skeidene, altså de større langskipene, var så store at de hadde dekk hvor du kunne krype under dekk, hvor du kunne også stå under dekk, noen sannsynligvis. Og yes. Det er klart at da får du jo litt le da, der. Mm. Så vi ser for oss, hvis vi ser for oss et sånt mindre langskip da, med åpent dekk, så er det klart, det ble jo også absolutt brukt. Men det var ikke sånn at det bare var sånn. Det var også dekk på noen, du kunne komme deg i le, de hadde veldig gode klær, de hadde soveposer. Hvordan var jeg så sikker på at de hadde soveposer? Nei, vi vet det fra funn i Irland. Nå har jeg glemt hva vi kaller det, men ja. At det er et annet navn for soveposer? Det er et navn for det. Det er okay. Et navn for det. Så det var nok, altså det var ikke bare vikingene som hadde det. Døgnabag. Ja. Så må vi også tenke på at skipene var veldig raske. Mm. Du kunne seile over til England på, ja, på et døgn, ikke sant? Med de rette værforholdene. Omtrent sånn som en seilbåt nå. Ja, yes. Jeg imponerer deg vilt å tenke på. Ja, det er jo det. Du kan tenke deg at de tok noen trær, ja. Og noen malm, ikke sant? Og lagde og ull, fra noen sauer og lagde et skip. For øvrig, sauen er jo årsaken til vikingtiden. Sauen er årsaken til vikingtiden? Ja, altså ull, de kunne lage seil. Ja, akkurat, ja. Mm. Men det er også litt av Sturla sitt poeng, tror jeg, at det er, sånn, det er et veldig taktskift i historien som er sånn vanskelig å forklare, at vi plutselig, litt sånn som du sa også, da, sånn, nå starter vikingtiden, nå stikker vi ut og seiler og kjører ned i Europa. Det er jo ikke sånn, bare en sånn båtkonstruksjonskultur, og en arv hvordan man lærer dette håndverket her, og begynne med et eller annet sted, må du ha begynt med de helt enkle båtene som har blitt forbedret og bedre og bedre, og gått gjennom generasjoner og generasjoner, ny teknologi, nye måter, noen eksperimenter, og så har man endt opp med liksom helt, altså, det må jo ha begynt, denne sjøreisen, hva heter det, sjøfarten vår, må jo ha begynt veldig, veldig mye tidligere, i bronsealder kanskje? Ja, da de rodde, så hvis du ser på helleristningene, så er det typisk, i hvert fall der jeg bor, så er det typisk at de skipene, de har ikke mast. Mm. Så det er klart skjedde noe da de kunne seile, for da kommer du lenger.
Men når du snakker om årsaken til at det vi kaller vikingtiden begynte, så det jo mange teorier rundt det, og jeg tenker sånn at det kanskje var litt av hvert. Befolkningsvekst i Norden jo blitt pekt på som en grunn, og vi har i Norge begrenset med dyrkbar mark, så derfor så var det kanskje nærliggende at de tenkte at den der flate øya borti der med de der borte, England liksom, kan vi ikke bare dra dit, sikkert noe ledig land der. Noen har pekt på, altså det en interessant teori at man følte seg truet av et nytt stats eller et nytt styresystem som ble, altså vi må tenke på kristendommen på den tiden var i første rekke et nytt maktsystem, en ny måte å ordne makt på og styre på, og lokaldemokratiene som vi faktisk hadde her oppe, vi vet at de følte seg truet. Men kanskje det, altså noen, teorien er da at det var et motreaksjon mot det. Igjen, jeg vet ikke om det er riktig, kanskje det var litt det også. Og så er det klart at utover i det vi kjenner som vikingtiden, så fikk man jo det man kaller en plyndringsøkonomi, hvor man trengte gull og sølv for å lønne krigere, og dro da og ranet til seg det, eller truet folk såpass at de betalte for å slippe å bli drept og plyndret. Dro hjem og lønnet folk da, ikke sant? Og skaffet seg en hær og så videre. Så det sikkert mange ting man kan peke på når det gjelder starten av vikingtiden. Mm.